Bølgene slår innover nedvaska døde fisk som ligger og råtner i sola på ei steinstrand. Men ingen undrer på hvorfor fisken ligger der i sola mens vinden sprer stanken vekk fra bykjernene. Idiotiske skapelser av så mange slag har kastet seg ut av havet og inn på land. Kanskje i et fåfengt forsøk på å slenge seg på evolusjonens raske tog. De har bommet. Nå vender de tilbake til en natur som ikke vil ha de lengre. Som en ubestemmelig masse voblende primærceller, mens måsene holder seg for nebbet der de flyr over fiskemassakren.